Nå viser han nesten full på måleren. Hvor mye fulgte du? 50? Ok, men han viser ikke full engang. Så? Se på måleren. Ja. Ja, jeg tror i hvert fall ikke ta mer. Nei, vi er litt dumt med søl. Ja. Står lysene på nå, eller står tenningen på? Nei, jeg har tenningen på for å kjøpe måleren. Får bli på. Jeg bare drar den ut for å stoppe kameraet. Fortsatt ikke gjør det.